Eller Danmark-Norge. Ja, for vi var jo under Danmark den gangen, som dere sikkert vet. Jeg var forberedt å være svenskene. Ja, ja, ja. De fleste var nok, holdt nok en liten knapp på danskene. Men ellers så syntes folk i Norge at svenskene og danskene fikk ordne opp seg imellom. Hvorfor det? Nordmennene var lei av all slåssinga. Hvorfor det soldater da? Det kunne jo bare lave hva det var i stedet. I årevis! Hester! Kjærlig! Natta på Blakers kranse. Da kan du se alt som har skjedd her tidligere. Bare du bruker fantasien riktig. Har du sett noe sånt mystisk? Ja, spøkelser og sånt. Åh, det er ikke... 30.000 mann har tatt stilling øst for Glomma. Kommandant Adam Tranhaugs storhetstid på Skansen. Skjønt, storhet og storhet, fru Blå. Hvem han er, i kjæra bak der? Ja, det kan ikke være andre enn Feltskjær Hoff. Adam Tranhaugs evige fiende og store forbannelse. Tranhaug trodde at han endelig skulle bli kvitt Hoff da han ble overført dit til Skansen. Men Feltskjær Hoff... Ah, give it back!
oss Drammen og den lille mora vi har? Nei, så det er! Jeg er en samling med kujoner som ikke røpt sine av kanoner. Her til et knapp menneske dynner. Seriøst? Det er bra at verden har gått litt framover. Ja, det var ikke mye rettferdighet, nei. Unge kvinner måtte gå opp altergangen og skrifte sin synd for presten og hele menigheten og oppgi navnet på barnefaren. Men rammen prins på sin smalte ganger, men det var nok ingen prins som gjorde tårte svanger. Han er en stor kjærlighet så stor, og dette vil hun høre. Gjør meg ei, så du skal, klir meg ikke. Det skjedde bort ved Tovre gård, i Urskau. Vi lurte svenska. Nei. Ja, rapporten. Major Veiby og de norske soldatene kom seg rundt svenskene. Han har seg bakhold ved Tovre. Ja, fortell! Ja, ja, Grev Mjørner og folka gikk rett i fella. Det ble et voldsomt slag, og svenska ledet kraften til kraftig juling. Nei. Alle ble tatt i fange med Grev Mjørner i Kristin. Vi har vunnet en seier, men krigen fortsetter. Og derfra ser han på deg, passer på deg, sånn at du skal ha det bra.